De siste ventetidstallene viser at i psykisk helsevern for barn og unge er ventetiden 57,8 dager, for voksne er det 52,3 dager, og innen rusbehandling er det 33,5 dager. Hvis det er så mye ledig kapasitet i sykehusene som har framkommet i innlegg i salen her i dag fra representanter fra regjeringspartiene, hvordan forklarer statsråden da at pasienter venter på behandling, og at ventetidene også nå øker? Og spørsmål 2, hvilke styringssignaler har statsråden gitt for å sikre at ledig kapasitet faktisk tas i bruk i sykehusene? Statsråd Kjerkol. Ventetidene øker fordi vi har hatt 2,5 år med pandemi. Mye planlagt behandling er utsatt gjennom flere år. Sykehusene har hatt rekordhøyt sykefravær som følge av at vi fikk jo alle sammen denne omikron-varianten til slutt. I tillegg så har vi også kritisk mangel på en del personell. Vi har ikke tilstrekkelig med fagfolk for det behovet som særlig har kommet innen psykisk helsevern. I oppdragsbrevet til helseregionene så har de fått beskjed om å prioritere psykisk helsevern. I revidert oppdragsbrev for juni, det som jeg leverer et halvt år ute i året, så har de også fått i oppdrag å prioritere barn og unge med spiseforstyrrelser. Kapasiteten er økt med over 5%, men det er enda flere som trenger hjelp. Jeg fikk ikke svar på hvordan det kan ha seg at det sies i salen her i dag at det er ledig kapasitet i sykehusene, samtidig som ventetiden øker, og statsråden legger vekt på å forklare hvorfor ventetiden øker. Men hvorfor er det ledig kapasitet i sykehusene som ikke tas i bruk? Statsråd Kjerkol. Jeg synes det er helt underlig at jeg skal svare på et sånt spørsmål. At representanten Trøen har fanget opp i salen her i dag at det er mye ledig kapasitet i sykehusene, og så skal jeg som ansvarlig statsråd svare på hvorfor det er sånn. Jeg har ikke noe svar på det, president. Trøen. Det må jeg si er svært overraskende at den statsråden som har faglig ansvar for dette området, ikke forklarer hvorfor det er ledig kapasitet i norske sykehus, og samtidig altså avvikler fritt behandlingsvalg fra 1.1.2023, hvor vi vet at behandlingskapasitet og behandlingsplasser kommer til å bli nedlagt. Det må jeg si, det er oppsiktsvekkende, president. Da må jeg også få lov å spørre statsråden om hun mener da, fra 1. januar, er det lik kapasitet i det offentlige og gjennom de avtaler det offentlige nå har skaffet, som den kapasiteten vi har i dag, inkludert fritt behandlingsvalgaktører? Statsråd Kjerkol. Høyre og representanten Trøen fører denne debatten på ganske underlige premisser. Godkjenningsordningen i fritt behandlingsvalg handler om man skal ha en sentral godkjenningsordning av fritt behandlingsvalgaktører. Hvis vi skal diskutere kapasitet, så må vi gjerne gjøre det. Det handler om hvor mye penger vi har til rådighet. Det handler om hvor mye fagfolk vi har til rådighet. Og det er ikke sånn at hvis man viderefører en godkjenningsordning for private leverandører, så får man hverken høyere sykehusbudsjett eller flere fagfolk. Vi har de fagfolkene vi har. Stortinget har vedtatt sykehusbudsjettet. Det er de ressursene som vi har til rådighet når vi skal behandle pasienter. Og gjennom denne ordningen så betaler vi i mange tilfeller flere ganger for å behandle en pasient. Fordi lokalsykehusene må ha beredskap for det akutte, mens de må betale for at fritt behandlingsvalgaktøren behandler en pasient.